Tak, jeden to jest byle te gry. Brr. Ja, litt grue, liksom. Dere skulle først ha spilt det, da hadde jeg bare drittbiler. Jeg har kjøpt sykt mye andre biler. Og så nå kommer vi snart en ny video. Hvor dessverre bilen min døde. Nei, hvor mikrofonen ikke blir rekordet lenger. Og da tenkte jeg bare, shit. Ja, problem. Så jo. Kan aldri høre noe, ok. Jo. Det var så feil, høy. I killed her. Stone cold. Holy shit. Two out of the game, we can start claiming territory for Detroit. Check your map for races, records to break, any way you can kick some St. Louis ass. Ja, men jeg har kjøpt to nye biler. Jeg har kjøpt en Saline S7 Twin Turbo, som ser sånn ut. Jeg liker den ganske godt. Den er ganske kule. Men den er ikke nitro på standardbiler. Men fortsatt. Så har jeg en bil til, den så du helt sikkert. Men ja, det var en McLaren F1. Den ligger i bok. Skal jeg gå. Men jeg tror jeg må vente til rank 20 før jeg kan gjøre noe med dem. Jeg kan ikke gjøre noen ting med denne bilen her, dessverre, men jeg kan ikke oppgradere den til ingenting. Og så vil jeg vente helt til rank 20, for faen. Sånn. Jeg har liksom råd å kjøpe den. Jeg er bare ikke rank nok. Men jeg har fått dørt da. Det har jeg. Veldig dørt sett. Dørt. Dørt bil kjøpt, bitch. Det ligger disse massive stoffer. Og så bare en ting. Akkurat det samme. Denne. Ja, jeg likte ikke denne. Den siste. Denne. Det er egentlig akkurat det samme. Hva er forskjellen der? Da skjer man dette. Nei, det er så skikkelig fint. En som ikke så veldig fin ut, men så litt fin ut.
Ah, Farge. War Haar. So, ach, du leck irgendwie Haar. Im Proven an Farge. Chrom. Oh mein Gott. Dann einfach das Rot zurück. Wie so ein schwarzer Chrom. Na gut, ja, nicht. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Nein, ich zahle in Chrom. Chrom war eigentlich so durch mit Penny Heller. Nein, es kann auch gut zusammen, ich hatte vor. Es kann auch sonst, ich hatte vor. Ich finde auch schon. Plan mit Aluminium, sorry. Ja, Plan mit Aluminium war da. Da auf Bildterrine. Ich habe eigentlich allerede so ein gutes Metall von mir. Nicht viel. Okay, Exos. Schöpfe. Wow. Wow, okay, so können wir nur genau sehen. Awesome, man. Nein. Oh, das Gefühl. Vorher ein Bild vor. Nein, vorher ein Bild zu mir. Flieh. Haha, vor Fliehmotor. Das ist ein Spoiler mit. Ach, so ist mein guter Bilder. Wenn, ja, soll ich ihn dort Challenge aber. Dann gibt es einen halben Weg und zwei Wochen. Und dann liegt es dort nicht. So, wenn man schon so fliegt, fliegt. Ich habe gedacht, er kommt wieder klammern, dass ich Gamle habe. Ja, für Beispiel, das Buch ist schon. Men jag ska gå ta för det. Det ser liksom ut som motormaskin liksom bara. Bilen är liksom som jag kommer få dräpa alla väg till väg. Det är lite mer så här. Bilen kör jag. What? Installing those new parts is vital to your car's performance. That's Vanny, bruh. That's the Vanny. Vanny, Vanny. Vanny, Vanny. Yay, Vanny. Wonderful. I'm building that. Du vill där, alltså det där är med typ kanske. Den bilen har vettig att den går bara 300, alltså rekorden. Så, det här kommer inte, det går fint men. Just right again. Jeg gjorde også på bremser der.
Så jeg undrer... Jeg ligger i den bilen her, fordi den her går så fort med en gang, liksom, i forhold til Twin Turbo. Sånn som Twin Turbo min får det. Den her er på ett sete, for eksempel. It could be anywhere. Stand down. I saw it was like this. Let's see how this is actually going to be. But first... Let me just say it, but it's not... Let's wait until it's not... Klar, ferdig, gå! Det var ikke litt imponerende. Nå kommer vi med noe. Ja, ja! Men! You like winning? Get those new parts installed. Okay, so good, man. So if we missed the episode, yeah, but in the lagir, that goes set now. Hmm. Hope you can catch that cute.